Da 2025 over, og det allerede masse spill å se frem til i 2026. Som nytt Tomodachi Life, kanskje det spillet jeg ser mest frem til. Yoshi and the Mysterious Book, Splatoon Raiders, det første Splatoon spin-off-spillet. Et nytt Mario Tennis i februar. Resident Evil Requiem, som kan ende med å bli mitt første Resident Evil-spill, ettersom dette har klart å fange oppmerksomheten min, og etc. Før jeg kårer fjorårets beste spill. Ja, det sikkert masse spill fra 2025 jeg går klipp på. Jeg har ikke fått prøvd innen jeg har lagd denne topplista. Men her i hvert fall min toppliste fra spillåret som har gått. Plus 2 honorable mentions. Spill som akkurat ikke klarte å komme med på lista mi, men som jeg synes jeg må nevne. Jeg bare må nevne The Cars 2. Jeg vurderte sterkt å ta med dette på lista mi, men spillet er bare i early access akkurat nå, med full release, still unknown. Jeg har fått prøvd det, og det er en fantastisk kart racer, og med ganske stor inspirasjon fra Crash Team Racing, og det syns. Hele racing-experiencen føles veldig ut som CTR. Med drifting og boosting som i CTR, og måten spillet i seg selv føles. Og den har stor support for modding, ettersom det er et eget vindu for mods. Hvis du som meg elsker Crash Team Racing, så bør du ikke hvile på dette. Det er så bra, og jeg ser virkelig frem til the full release. Shanty kom med et helt nytt spill i 2025, og det er like bra som de andre. Dette fikk også et helt nytt liv, ettersom Risky Revolution skulle originalt komme til Game Boy Advance, rett etter det første spillet kom ut, men det ble kansellert. Ja, på mange måter har dette spillet felles med Metroid Dread, aka Metroid 5. Anyway, etter alle disse årene så har det endelig fått en release. Ja, det fikk til og med en physical release på GBA, også litt før det kom til Switch og etc. Hvilket kanskje er litt rart in today's age, men det er uten tvil worth the wait. I 2025 fikk Mario Party en ny competitor i form av Lego Party, og dette er et morsomt og fun partyspill som jeg vet ikke om jeg vil si om det er en Mario Party killer, som mange sier. Jeg mener det er bra, koselig og fun, og det er noen ganske solide minigames her. Men ikke alle minigames har fantastiske controls. I hvert fall så har jeg strugglet litt med controlsa i noen av minigamesa. Det mangler ting som bonus bricks i slutten av hver runde, noe jeg har hørt skal komme, som har vært i Mario Party siden begynnelsen. Men dette spillet har noe som Mario Party ikke har, og det er kommentatorer som kommenterer mens du spiller. Etter over 10 år er det endelig kommet et nytt Mario Kart. Vel, litt mindre dersom du teller med Tour og Mario Kart Home Circuit. Og det føles så godt å endelig ha et nytt spill i serien. Dette er kanskje det mest kreative Mario Kart har vært, ettersom du kan grinde på rails, kjøre på vegger og til og med trikse mellom to vegger hvis du vil. Det største nye i serien er den nye Open Wall, som du kan kjøre rundt og kjøre på P-Switch missions og gjøre de, og finne Peach Medallions, eller bare utforske så mye du vil. Det største som holder dette spillet for å komme høyere på lista mi, har mye å gjøre med det Open World-systemet. For nå kjører du til hver bane, og du tilbringer mye mer tid på å kjøre til hver enkelt bane enn det du faktisk gjør på selve banen, noe som har blitt veldig kontroversielt blant fanbasen. Og jeg vil si meg veldig enig med de der.
Jeg mener det et fantastisk spill, og den nye knockout-moden funker best for dette. Men vi vil jo gjerne se en classic mode som dropper alle mellombanene, sånn at du kjører kun på banene med i 3 laps. Fra tid til annen så kan du få valget med å velge 3 lap races, men mesteparten av tiden du bruker på online så vil du ikke se disse. Og som sagt, det helt greit i knockout mode, ettersom den moden bygd rundt det å overleve og komme til slutten og kanskje vinne racet. Og character select screen burde vært så mye bedre, som å ha alle figurene på en skjerm og costumes under hver enkelt karakter, i stedet for at han tar sin egen plass på character select screen, noe Mario Kart 8 klarte helt fint med the old colors for Yoshi, Chaga og Burrow. Mario Kart World fremdeles bra og har øyeblikk her og der hvor det kommer meteor showers med item boxes eller coins, som ganske kos. I 2025 var det endelig tid for Pac-Man World 2 Remake. Og jeg likte det første ganske godt, så det var bare naturlig at jeg likte toeren også. Dette en fantastisk plattformer som har noen challenging levels her og der, men en veldig flott artstyle. Det originale hadde ikke voice acting, men det blitt lagt til i remaken. Og fra det jeg har hørt, så har de til og med brakt tilbake samme voice actoren som var voice actor for Pac-Man da det 3. spillet kom. Dette virkelig et fantastisk bra spill, og jeg håper det 3. spillet serien får en remake også om noen år. Sakurais neste spill ble Kirby, og han kom tilbake med et nytt Kirby Air Rider-spill. Ja, jeg har selvfølgelig aldri prøvd det originale, så jeg får nok prøve det en annen gang hvis det kommer til NSO, hopefully. Jeg skjønner godt hvorfor denne serien, som det nå, så godt likt. Det veldig morsomt. I det nye kan du til og med kostymisere dine egne vehicles, så jeg lagde en basert på Darkrai, Crash Bandicoot, og noen basert på mine egne OCs. Jeg tror jeg vil si at City Trial spillets morsomste spillmål, ettersom det jeg har brukt mest tid på. Spillet har også en story mode som minnes en del om Super Smash Bros. Sin classic mode, kanskje mest den versjonen du finner i 3DS-versjonen av Smash 4. Jeg har aldri prøvd den originale Yooka-Laylee, og gikk nesten glipp av remaken som kom i 2025, men jeg synes det var en fantastisk plattformer og et veldig koselig spill. Yooka Laylee føles veldig ut som et Banjo & Kazooie-spill, og det kommer fra en som aldri har prøvd et Banjo-spill. Soundtracket i dette spillet også veldig koselig å høre på, og gir meg en del Mario plus Rabbids-vibes med måten soundtracket høres ut. Jeg har ennå ikke prøvd oppfølgeren, The Impossible Lair, men etter å ha prøvd dette, og siden jeg likte det så godt, må jeg prøve det også en gang. Det skal vist føles veldig similar til Donkey Kong Tropical Freeze, så jeg vet ikke hvorfor jeg ikke har gitt meg ut på det enda, ettersom Tropical Freeze en av de beste spillene jeg noen gang har prøvd. Sonic har hatt en del kart racers nå, som Sonic Drift og Sonic Sega All-Stars Racing og All-Stars Racing Transformed. All-Stars-spillene noen av de beste kart racing-spillene jeg noen gang har prøvd, så da Sonic Racing Crossworlds kom, ja, da spør jeg si at jeg blitt veldig glad i det spillet. Kanskje like glad i det som de 2 forrige. Team Sonic Racing var også greit, men ble forgotten like fort som det kom ut. Crossworlds kom med nye karakterer og tracks som most recently har vært Pac-Man, og med Mega Man og Ninja Turtles og figurer fra Avatar på vei, pluss en del Sega characters. Jeg tror hovedgrunnen til at dette spillet ikke kom høyere på lista mi fordi det mange andre spill jeg likte bedre, men også ticketsystemet.
hvor det alt for stor grind å skaffe tickets til costumes og deler til ditt kjøretøy. Men det veldig stilig at Extreme Gear fra Sonic Riders kom tilbake i dette spillet, selv om de føles bare akkurat likt ut som Mario Kart. Kind of like expected. Det jo kart racer-spill tross alt. Men da det kanskje et håp om at Sonic Riders vil komme tilbake en gang, enten vi får en Sonic Riders remaster eller remake, eller et helt nytt spill i serien. Men jeg kan i hvert fall si med hånden på hjertet at Sonic Racing Crossworlds bedre enn Mario Kart World. Pokémon X og Y kanskje min favorittgenerasjon i Pokémon. Ikke bare fordi det det første mainline Pokémon-spillene jeg kjøpte, men også mye på grunn av animeen, ettersom Ash var ganske badass i de sesongene. Ash Greninja nok det beste som kom fra den generasjonen. Så da vi fikk vite at det neste Legend-spillet skulle skje i Kalos region og i Lumiose City, ble jeg som Pokémon-fan ganske hyped. Men kanskje litt bomb at de annonserte DLC før spillet i det hele tatt hadde kommet ut, som var ganske bra forresten. Synes i hvert fall jeg, hovedgrunnen Mega Raichu. Come on, it's Mega Raichu. Så etter alle disse årene har Pikachu sin Evolution Line endelig fått en Mega Evolution, and I love it! Ikke bare det, men Delphox, Greninja og Chestnut fikk også sin egen Mega Evolution. Hva betyr dette for Ash Greninja? Jeg likte storyen i CA, og syntes spillet gjør en fantastisk jobb med kampsystemet, som en evolusjon av kampsystemet fra Pokémon Legends Arceus. Det som trekker det ned at texture på bygninger helt flott, noe jeg håper generasjon 10 gjør mye bedre, som mest sannsynlig må komme i 2026, mest fordi at, ja, det Pokémons 40th Anniversary, men uansett, jeg ser virkelig frem til å se hvordan den nye generasjonen av Pokémon blir. Age of Imprisonment kom ut i 2025, og mange av oss håpet det ville være true to Tears of the Kingdom sin story, og ikke, don't pull like Age of Calamity. Og jeg kan glede dere med at det gjorde det ikke. Vi har en full canon story til Breath of the Wild-universet, og jeg har både spilt og likte de forrige Hyrule-spillene, som selv om Age of Calamity kan gi det en litt sår taste i munnen, siden de ikke gjorde det de markerte. Markerte? Heter det markerte på norsk? Den første også fantastisk bra, og har playable Midna, noe som jeg som Twilight Princess-fan kan sette ganske stor pris på. Men Age of Imprisonment ikke bare storycan, men har også en helt fantastisk story. Og det flott å kunne endelig se ansiktene til The Sages som vi møtte i Tears of the Kingdom. Calico og hans Construct Friend nok det beste storyen i hele spillet, og kan sikkert ha blitt fan-favorites. Det har i hvert fall blitt fan-favorites hos meg. For ganske lenge, ja, helt siden spillet kom ut, og jeg fullførte det, så var egentlig dette spillet mitt Game of the Year. Jeg trodde aldri jeg skulle like et spill bedre enn dette, men det kommer jeg til etterpå. Donkey Kong Bonanza kanskje årets spill for mange der ute, og jeg kan se hvorfor. Dette første gang siden Donkey Kong 64 vi endelig har fått et nytt 3D Donkey Kong-spill, and it delivers. Bonanza virkelig et slags love letter til Donkey Kong-fans, og det at du kan ødelegge det aller meste rundt deg så satisfying. Og jeg likte veldig godt slutten på spillet, som jeg ikke skal si så veldig mye om i tilfelle du ikke har prøvd det, og på grunn av spoiler reasons, men slutten var helt fantastisk. Voikong og hans crew gjør en god jobb som spillets villains, kanskje mest Voikong himself, og hvor i Mario Odyssey du kokte måner eller stjerner i Mario 64, eller shrines i Mario Sunshine, eller cat shines i Bowser's Fury, kollekter du her Golden Bananas. Dette spillet for så vidt lagd av Super Mario Odyssey-teamet, og det syns.
kanskje halvparten eller noe sånt nå. Så det neste store 3D Mario-spillet kanskje nærmere enn vi tror, og jeg kan ikke vente med å se hva de gjør med det. Nå som jeg endelig har fått prøvd Metroid Prime 4 og latt det synke inn, så kan jeg si med hånden på halen at dette blitt mitt Game of the Year for 2025. Jeg likte det veldig godt. Jeg likte både storyen de fortalte, og karakterene og de flotte stedene du besøkte. De som kanskje har spilt mer Metroid enn meg, hadde nok veldig store forhåpninger til Prime 4. Men dette helt ærlig det første spillet jeg noen gang har klart å fullføre i denne serien. Jeg var jo close med noen da, selvfølgelig, det har jeg jo. Og selv om jeg skulle ønske vi fikk Prime 2 og 3 først, men så jeg kunne prøvd 2 og fullført 3, så synes jeg fortsatt at Prime 4 var helt fantastisk. Ja, det har blitt litt kontroversi med han karen med briller, men altså, jeg likte han veldig godt. Og de andre. Vi møtte i spillet, og bossene ganske challenging, og veldig morsomme å slåss mot. Og storyen går i steder som jeg likte veldig godt. Ja, spesielt den siste bossen kan bli en stor challenge, spesielt hvis du ikke har fått alle oppgraderinger fra de grønne krystallene og alle energitankene. Selv om dette ble mitt Game of the Year, så skulle jeg veldig gjerne ha sett mer av Sylux og litt mer story rundt han. Men det tyder på at Metroid Prime 5 kanskje kommer til å gi oss svarene vi leter etter. Og jeg kan knapt vente med å se hva Nintendo gjør med Prime 5. Når det kommer, så om forhåpentligvis ikke like lang tid som det tok for oss å få Prime 4. Så det var min Game of the Year for 2025. Så da det bare å se frem til spillene som kommer i 2026. Ettersom det allerede spill jeg virkelig ser frem til, så Pokémons 10. generasjon som mest sannsynlig kommer i 26, ettersom det 30-årsjubileet til Pokémon-serien. Det samme gjelder Crash Bandicoot også for så vidt. Så jeg håper vi ser noe fra det også i løpet av året. Men fra spillene vi vet om det nok Tomodachi Life, som det jeg mest hype på. Med Pokopia, som en ganske close second. Jeg veldig glad i det forrige Tomodachi Life-spillet som kom til 3DS, og det var så mye kos, så jeg gleder meg virkelig til Living the Dream kommer ut senere dette året. Og så kan jeg nevne det helt til slutten her, at kanskje de filmene jeg ser mest frem til dette året her, det må være Super Mario Galaxy-filmen. Og kanskje den nye Avengers-filmen. Altså Spider-Man, selvfølgelig. As a Spider-Man fan, I'm always looking forward to Spider-Man.